Hello guys! I dag så er det altså tirsdag. Klokka er 11:15, og jeg skal til frisøren 11:15. Og jeg gleder meg, som jeg alltid gjør. Nå har jo ettervekst min grodd ut en del, så vi skal fikse på den. Og så har extensionene mine begynt å henge litt. Fordi når jeg og håret mitt vokser, så vokser jo extensionene mine også ned med håret. Så vi skal heise opp de. Tror ikke det er noe nytt jeg skal gjøre nå. Jeg liker fortsatt den veldig blonde fargen på håret. Så jeg har tenkt å beholde den. Og jeg går til Tango frisørkjede. Eller videoen er i samarbeid med Tango frisørkjede. Så jeg går til Tango frisør for å fikse håret mitt. Og nå skal jeg ned til Foyn i Tønsberg og fikse det. Så jeg gleder meg veldig. Det skal bli deilig å bli kvitt litt sånn ettervekst og sånn. Selv om jeg har egentlig ikke så mye mot den, men jeg liker når håret bare er fullt blondt, sånn helbleika blondt. Så det skal bli deilig å få fikse opp i det. Nå har jeg bare sittet og redigert på en video som dere sikkert har sett allerede. I don't know. This life's crazy. I går så lanserte jeg mitt eget sminkemerke, liksom. My life today, my life these days, absolutely phenomenal. Så jeg tenker at jeg skal begynne å gå ned nå snart. Jeg skal bare pusse tennene og litt sånn der. Så skal vi begynne å ture ned mot frisørsalongen. Så følg med. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. You and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Was crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Ansiktsmasker som forresten er mine egne. Snikskryt. Icon Beauty. I hvert fall håret mitt da. Herregud, så fint. Det vi gjorde nå var det at vi heisa extensiona. Vi fjernet ettervekten. Stussa luggen litt sånn at luggen min ble lugg igjen på en måte. Sånn at den ble kort igjen. En sånn kort lugg. Jeg har kost meg så mye med å ha lugget i siste at det var fytte grisen. Så jeg skulle bare vise dere et produkt jeg har fått med hjem. For sånne som meg med litt sånn nordisk flatt hår, så er jo den tingen her ekstremt bra. Jeg sliter jo så mye med flatt hår at det skulle ikke vært lov. Dette er Joico sin Body Shake Texturing Finisher. Det er en tørre shampoo som
liksom gi volum til håret ditt uten at det blir sånn stivt og ekkelt. Hvis du skjønner hva jeg mener. Det er mange sånn volumtørre sjampoer som blir sånn skikkelig stive og ekle, og det blir bare sånn ekkelt å ta i håret. Men den her, ikke noe ekkelt. Ikke noe i det hele tatt. Så, den ser sånn ut. Så har den en spray. Og så har den en sånn metallkule oppi her. Så tusen takk, kjære fine Tango. Tusen takk. Jeg har trengt en sånn her så sårt lenge. Og så vil jeg bare opplyse dere om at Tango har sin egen frisørskole i Porsgrunn, hvor dere da kan, ja, dere kan søke så mye dere vil frem til 17. august for å komme inn på, altså for å søke på frisørskolen der, og der går dere altså da i 5 måneder, og så hvis dere på en måte er flinke nok, så blir dere lærlinger etter det. Jeg synes liksom, altså det er så viktig å ta vare på frisøryrket og skryte på frisører, fordi hva skulle du gjort uten frisører? Skulle vi sitte der hjemme da, med hjemmebleika håret og stripa og en rødskjær eller grønnskjær brunfarge liksom? Jeg tror vi må bli mye flinkere til å tenke hvor heldige vi har som, eller hvor heldige vi er som har sånne yrker som frisører, fordi de gjør så ekstremt mye for oss. Altså, jeg kunne ikke hatt så flawless hår hvis ikke det var for frisørene. Så om du da vil ha, eller hvis du vil bli frisør og ha et fast yrke og en fast jobb, så hadde jeg virkelig anbefalt da å dra en tur til Porsgrunn og altså søke på skole der for å bli da lærling. Det hadde, altså jeg husker jeg hadde så lyst til å bli frisør når jeg var liten. Nå driver jeg jo med det jeg gjør nå, men jeg tror liksom frisør er altså så spennende yrke. Tenk så masse forskjellige hår du får tatt på, så masse forskjellige ting du får gjort med hårene til folk. Hvor mye du får lært, hvor mye du får gjort. Altså, det liksom Tango gjør med håret mitt, jeg forstår det jo ikke litt engang. Jeg kan forstå smådeler, men ikke alt. Ja, nei, jeg vil bare informere dere om det, at de har en frisørskole, så om dere vil bli lærling eller vil bli frisør generelt, bare har lyst til det, og dere er liksom i min aldersgruppe eller yngre over under, så er det bare å søke. Og jeg legger til link under infoboksen hvor dere kan søke og alt sånt der. Jeg er liksom rett inn på skjemaet sånn, sånn at dere slipper å lete etter det i all evighet, så har jeg det under infoboksen. Nei, åh, jeg er så fornøyd med håret. Nå har jeg hatt det håret her siden januar, tror jeg. De extensionene her også. De holder seg bra enda, altså. Veldig fornøyd. Luggen er jeg også veldig fornøyd med. Trodde ikke jeg kom til å like lugg når jeg først klippte det, men it has changed me. I have become more adult with this. Lugget i lugg, og jeg kommer nok til å fortsette å ha lugg en god stund fremover. Det eneste irriterende med håret mitt er at jeg har en verv her, så håret legger seg sånn. Kunne gjerne likt å liksom kunne hatt det litt sånn her, sånn at... Så jeg har ikke noe annet å si enn å takke Tango frisør for nydelig hår nok en gang, og jeg er så fornøyd. Nå har jeg gått dit snart et år. I august, september-ish, så har jeg gått dit et år. Og fyttegrisen, jeg er så fornøyd. Og den her skal få bli brukt. Altså, Joico elsker det merket så mye. Altså, det har åpnet virkelig opp øynene mine, og det har hjulpet meg med håret mitt så mye. Og generelt, Joico, husk å abonner på kanalen hvis vi har flere videoer. I'm so happy with my hair! Hei alle sammen! Nå er det lite strøm på kamera, fy faen. Det er 2. juli, og yes, sommeren er jo ikke så varm akkurat denne uka her i hvert fall. Men det siste dere så var at jeg var hos frisøren. Jeg er super fornøyd enda, altså herregud, jeg elsker håret mitt. Altså, jeg vet ikke hvor mye videoer det kommer til å komme i sommer og sånt, det må jeg bare si. Det er sommer, jeg vet at det ikke bare er jeg som har ferie og skal ting. Og liksom, jeg vet ikke når jeg har tid, når jeg liksom skal lage videoer og sånt. Så jeg tenker at en sommer er jo liksom, det får bare komme som det kommer. Jeg har ikke planlagt sommeren min, men jeg vet hvertfall at mange av vennene mine kommer hjem. Det jeg prøvde å si før kameraet mitt dabba var det at jeg vet ikke hvor mye videoer det kommer til å komme i sommer. Jeg vet ikke hvor ofte det kommer, men det kommer litt her og der. Og det har blitt veldig mye vlogs de siste månedene, og det har liksom vært det det har vært mest av. Og det blir liksom sånn at når jeg lager det, så er det gærent, og folk vil ha noe annet. Og når jeg lager noe annet, så er det gærent, og de vil ha vlogs. Det kommer til å bli litt av begge deler. Men nå som jeg bare har vært hjemme i disse koronatidene, så har det liksom bare kun blitt vlogs. Jeg er ikke så kreativ. I hvert fall prøve å lage litt forskjellig. Kanskje ta med pappa på noen videoer, sånn og sånn. Det har liksom ikke vært så enkelt, og det må jeg bare si. Og så har jeg jo lansert sminke
ikke merke. Det har tatt veldig mye tid og energi, fordi jeg liksom var så fokusert på det, så det har blitt sånn. Jeg tenker at jeg liksom har blitt vant med det her, og blitt vant med at jeg skal, eller jeg har et sminkemerke og sånt, så tenker jeg at ting flyter litt, men nå har det vært en veldig sånn her forandring for meg, og da tar det litt tid å komme tilbake igjen til gamle trakter, ikke sant? Men, you guys know, I still love YouTube, and I'm never gonna quit. Nå tenkte jeg å spise meg en Alpro bladepudding. Jeg skal filme på noe med venner. Jeg har nettopp tatt bildene av en grønn look. Jeg har det ikke på meg nå, fordi jeg tok den av. Bare fordi at jeg føler meg litt for ekstra hvis jeg skal henge med venner nå midt på dagen, og så går jeg rundt med... Ja, det er jo ikke et bra forbilde av meg å si det at jeg blir usikker, vet du. Men jeg har hvertfall på meg facepalettet mitt, highlighteren min, som er Teddy, og den er sånn. This glow though. Så har jeg ikke noe foundation, jeg har bare concealer. Så nå må jeg egentlig bare finne ut av hva jeg skal. Og så får vi egentlig bare snakke. Fy faen. Så det her skulle egentlig bli en veldig fin vlogg egentlig, fra dagen. Det blir jo ikke alltid sånn. Jeg tenkte at jeg aldri filmet at jeg gråter, tror jeg. Ordentlig hvertfall. Før, og jeg tenker at det er folk som kommer til å tenke at hun vil ha oppmerksomhet, men det kommer jeg til å drite så langt faen i, for det handler ikke om det i det hele tatt. Det handler om at folk kan relatere og forstå at det ikke er noe galt med dem, for jeg er sånn selv, og derfor synes jeg det er viktig at man heller bare viser hvordan ting er. Jeg har egentlig ikke snakket så mye om det, fordi jeg har ikke hatt lyst til å snakke om det. Fordi jeg vil ikke på en måte snakke om det som at på en måte hvor jeg romantiserer det, eller snakker om det som at alle har det, eller alle kan bare diagnosere seg selv med det. Ja, jeg tenker at det kanskje hadde vært en fin tid å bare... Jeg har så vidt sagt det, og greia er det at i 2018 så begynte jeg psykolog, hvor han da blant annet fortalte meg at jeg har angst. Noe som jeg burde ha forstått selv, men jeg er en person som ikke vil innrømme at jeg har det vondt, eller innrømme at det er noe i mine gamle øyne feil på meg. Det er ikke noe galt jeg har angst, det er ikke noe galt jeg har noen psykiske lidelser, men jeg har hatt angst ganske lenge, så jeg kan huske når jeg har blitt fortalt det av psykologen, og vi har gått gjennom ting og jeg har lært litt. Jeg vet ikke, de siste to ukene så har jeg kjent skikkelig på det igjen. Jeg har gått et år nå, og alt har vært kjempefint. Jeg har ikke følt på angst, jeg har ikke følt på det å sitte og stirre i en benk. Nå kan jeg sitte og grine, og i morgen så går alt fint, og så er det sånn, herregud for en drama queen jeg var i går. Men det å sitte og føle på egne følelser er ikke galt, og det er bedre å bare slippe det ut enn å sitte og holde det inne. Det verste er at man kan ikke sette fingeren på hvorfor man akkurat nå får så veldig sånn, blir så veldig lei seg og føler på så mye. Jeg er en veldig sånn person som liksom er veldig chill, men så kommer det visse ting, og da sprekker det på en måte. Jeg har ikke gått til psykolog nå på kanskje et år. Jeg har ikke følt på det, jeg har hatt det veldig bra med meg selv. Det er ikke det at jeg ikke har det bra med meg selv nå, men nå har det vært så veldig mange følelser som jeg har følt på tidligere som har blitt dratt opp igjen. Jeg vet ikke hva jeg skal fram til en gang. Jeg ville bare liksom vise at det er ikke alltid roser og blomster, på en måte. Den er så jævlig teit. Men samtidig så er det ikke teit, for det er deg. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Følelsene mine er aldri feil. Så om du har reagert på noe, så er det en grunn til det. Aldri si unnskyld for følelsene dine. Det er greit å være lei, sa jeg. Og det er greit å bare ikke vite hvorfor. Jeg vet ikke hvem som trenger å høre det, men det er i hvert fall helt greit å være lei seg, og det trenger ikke være en stor ting engang. Du er lei deg, og da er du lei deg på en måte. Det er ikke noen som kan si noe på det. Missing someone.